Hei. Hei. Jeg skulle åpne døra, og så passer den her plutselig ikke i låsen lenger. Og det har fungert før, eller? Ja, selvfølgelig. Da er det nok nøkkelhullet som har blitt litt trangere. Det er jo helt absurd. Du syns ikke det er litt absurd å låse seg inn med en pizza, da? Det har jeg egentlig aldri tenkt på. Nøkkelhullet har blitt trangere. For nå er kravene til nøkkelhullsmerket blitt strengere.